Før vi starter møtet, vil Terje Holst, sikkerhetsansvarlig, gi en kort HMS-gjennomgang. Vær så god. God ettermiddag og velkommen til Equinor Business Center. Vi ønsker å gi dere som har møtt opp viktig informasjon om risikoreduserende tiltak i forbindelse med COVID-19 og rømningsprosedyr i Equinors lokaler. Angående COVID-19 så bes alle oppmøtte deltakere om å følge myndighetenes forhåndsregler for å unngå spredning av koronasmitte. Det plassert ut håndsprit i lokalene, og vi oppfordrer alle til å holde avstand, minst 2 meter til andre deltakere, og bruke god hånd- og hostehygiene. Vennligst unngå håndhilsing og klemming. Når det gjelder Equinors rømningsprosedyre, skal alle ved utløst evakueringssignal evakuere ut av bygget umiddelbart. Følg anvisningen til vekterne og følg rømningsveiene ut av bygget. Når du kommer ut av bygningen, vennligst spre dere utenfor. Dere vil få beskjed ved normalisering. Lykke til med generalforsamlingen. Tusen takk. Og da ønskes alle velkommen til ordinær generalforsamling i Equinor ASA. Welcome also to non-Norwegian participants. For those present in this room, headsets with English translations are available. And for participants at the webcast, the meeting will be simultaneously translated to English. We will therefore continue in Norwegian. Mitt navn Tone Lunde Bakker, leder av bedriftsforsamlingen og valgkomiteen i Equinor. Som det fremgår av innkallingen, har styret Equinor ASA i henhold til allmennaksjeloven paragraf 5-12 utpekt meg til å åpne dagens generalforsamling. Med meg i panelet har jeg styreleder Jon Erik Reinertsen, konsernsjef Eldar Setre, juridisk direktør Siv Helen Rygg Torsensen og direksjonssekretær og advokat Marte Johansson Hannasand. Og før vi begynner, vil jeg be alle være så vennlige å sette sine mobiltelefoner på lydløs. Vi befinner oss i en hel ekstraordinær situasjon. Det preger verden, det preger selskapet, og det preger oss alle. Det preger også dagens generalforsamling. På skjermen ser dere respons fra ansatte i Equinor på situasjonen, og den uttrykker godt et bilde for det vi alle jobber for. På grunn av covid-19-situasjonen har vi anbefalt våre aksjonærer å følge generalforsamlingen via webcast og å avgi stemmer på forhånd eller ved bruk av fullmakt. Bare det er uvirkelig. I en normal situasjon ville vi oppfordret våre aksjonærer til å møte fysisk på generalforsamlingen, men i år måtte vi gjøre det motsatte. Og vi takker alle aksjonærer for forståelse for dette. Vi har også tatt en vurdering på at det er juridisk grunnlag for å gjennomføre generalforsamlingen på denne måten. For de av dere som er i salen ønsker vi å informere om at Equinor oppfordrer til å holde 2 meters avstand til hverandre. Alle møtende stemmeberettigede aksjonærer skal ha mottatt stemmesedler ved registrering, og i motsatt fall bør stemmeseddel avhentes nå. Stemmesedlene skal benyttes ved eventuelt skriftlig stemmegiving. Det har også vært mulig å avgi elektronisk forhåndsstemme i en periode før generalforsamlingen. De som møter i dag og allerede har avgitt elektronisk forhåndsstemme, trenger ikke stemme på nytt. Ved skriftlig stemming vil det bli opptellingen finne sted i tilstøtende rom under oppsyn av representanter fra eksternrevisor EY. Det er kun aksjonærer som er fysisk til stede som har anledning til å ta ordet under generalforsamlingen. Hvis noen ønsker å ta ordet, bes vedkommende gi tegn og presentere seg ved navn. Aksjeeiere har rett til å gi talerett til én rådgiver. Talestolen må benyttes. Dette er nødvendig av tekniske grunner og den direkte overførselen av generalforsamlingen på internett via webcast. Forslagsstiller som er fysisk til stede vil ha opp til 5 minutter for sin redegjørelse. Forslagsstillere som følger generalforsamlingen via webcast har sendt oss skriftlige redegjørelser som en representant fra Equinor vil lese opp. Denne redegjørelsen vil ikke vare lenger enn 5 minutter per forslagsstiller.
mens andre som ønsker å ta ordet vil ha en tidsramme på opp til 3 minutter for å redegjøre for sitt synspunkt. En slik begrensning er nødvendig for å sikre en mest mulig hensiktsmessig og tidseffektiv avholdelse av generalforsamlingen. Vi fortsetter da til sak 2, som er opprettelse av fortegnelse. Vi fortsetter da til sak 2, som er opprettelse av fortegnelse over fremmøtte aksjeeiere og fullmakter. I egenskap av møteåpner skal jeg etter allmennaksjeloven paragraf 5-13 oppta en fortegnelse over de aksjer som er lovlig representert på dagens generalforsamling. Og sekretariatet har rukket å telle ferdig, og jeg vil da lese opp den. Det har møtt 12 stemmeberettigede personer her i dag, som sammen med avgitte forhåndsstemmer totalt representerer 71,47% av selskapets aksjekapital. 67,72% av dette representerer egne aksjer, mens 5,48% representerer fullmakter. Og det er avgitt forhåndsstemmer for 3,75% av aksjekapitalen. Vi fortsetter da til sak 3, som er valg av møteleder. Styret innstiller på at bedriftsforsamlingens leder, altså undertegnede, er møteleder på generalforsamlingen. Kan generalforsamlingen slutte seg til vedtaket? Det ser ikke ut til å være noen innsigelser, og da er det bedriftsforsamlingens leder å anse som valgt. Vi fortsetter til sak 4, som er godkjennelse av møteinnkalling og dagsorden. Allmennaksjeloven paragraf 5-10 fastsetter at generalforsamlingen skal innkalles etter skriftlig henvendelse til alle aksjeeiere med kjent adresse. Etter allmennaksjeloven paragraf 5-10 annet ledd og 5-11b første ledd nummer 1 skal innkalling være sendt senest 3 uker før møtet avholdes. Innkalling og påmelding til generalforsamlingen er sendt alle aksjeeiere registrert i verdipapirsentralen per utsendelsesdato, i overensstemmelse med lovens frister. Innkallingen, årsregnskapet og årsberetningen og andre vedlegg til innkallingen er offentliggjort på selskapets internettsider i samsvar med allmennaksjeloven paragraf 5-11a og selskapets vedtekter. Innkallingen er således skjedd i overensstemmelse med allmennaksjeloven og vedtektenes bestemmelser. Som møteleder så foreslår jeg at etter styreleders og konsernsjefs redegjørelser knyttet til sak 6 og 7, vil en representant fra selskapet lese opp innleggene for forslagsstiller til sak 9, 10 og 11. Deretter vil forslagsstiller som er til stede presentere sitt forslag, det vil si sak 12, før en representant fra selskapet leser opp innleggene for forslagsstiller for sak 13 og 14. Først etter at alle forslagene er presentert, vil det åpnes opp for øvrige innlegg og kommentarer til salen, fra salen til de 6 aksjonærforslagene samt sakene 6 og 7. Formålet med denne felles behandlingen av disse sakene er å skape en mest mulig hensiktsmessig og tidseffektiv behandling. Avstemningen vil fortsatt skje i henhold til møteinnkallingen for disse sakene. Det er altså kun diskusjonene som er slått sammen for de nevnte sakene, og dette er den samme fremgangsmåten som vi har lagt opp til tidligere. Og da spør jeg om det er noen bemerkninger til innkallingen eller den foreslåtte dagsordenen. Og det ser det ikke ut til å være, og derfor erklæres generalforsamlingen for lovlig satt, og dagsordenen erklæres som vedtatt. Vi går til sak 5, som er valg av 2 personer til å undertegne protokollen sammen med møteleder. Og til å undertegne protokollen sammen med møteleder foreslås Bjørn Ståle Håvik, statens representant fra Olje- og energidepartementet, og Ingvild Gjelbakk Skott. Er det noen bemerkninger til forslaget? Det er det ikke, og da er Bjørn Ståle Håvik og Ingvild Gjelbakk Skott anses derfor som valgt.
Generalforsamlingen skal nå behandle sak 6 vedrørende godkjennelse av årsregnskap og årsberetning samt utbytte for fjerde kvartal 2019. Og som tidligere nevnt vil diskusjonene knyttet til sak 7, 9, 10, 11, 12, 13 og 14 slå sammen med diskusjonene under sak 6. Årsregnskap og årsberetning med revisjonsberetning og bedriftsforsamlingens uttalelse er gjort tilgjengelig på selskapets internettside. Opplesning er dermed unødvendig. Ordet gis nå til styrets leder, Jon Erik Reinhardsen, som vil redegjøre for styrets syn på virksomheten og styrets forslag til utbytte, sak 6, styrets forslag om fullmakt til å utbetale utbytte basert på godkjent årsregnskap for 2019, sak 7, og styrets redegjørelse om eierstyring og selskapsledelse. Styreleder vil også redegjøre for styrets respons til de 6 aksjonærforslagene 9, 10, 11, 12, 13 og 14. Ordet vil deretter gis videre til konsernsjef Eldar Sætre. Styrets leder vil senere under sak 16 på dagsorden gi en egen redegjørelse for styrets forslag til erklæring om fastsettelse av lønn og annen godtgjørelse til ledende ansatte. Vær så god, Jon Erik. Takk, Tone. Kjære medaksjonærer, det er alltid en glede for meg å ønske velkommen til Equinors generalforsamling. Men jeg må erkjenne at gleden jeg i år kjenner på, har undertoner jeg gjerne skulle vært foruten. Vi står midt i en særdeles spesiell situasjon, og gjennomføringen av årets generalforsamling bærer preg av det. Mange som normalt ville vært til stede her i Stavanger, må i år følge generalforsamlingen på nett. Covid-19-pandemien og markedssituasjonen skaper en ekstraordinær situasjon for oss alle. I Equinor har vi greid å opprettholde det meste av den operative virksomheten takket være rask respons og effektive tiltak. Men hos oss, som ellers i samfunnet, arbeider svært mange hjemme fra sine hjemmekontor. Møter finner sted på digitale flater, og den kollegiale kontakten blir annerledes. Vi opplever også en situasjon hvor etterspørselen etter våre produkter er betydelig redusert på grunn av nødvendige restriksjoner globalt. Samtidig har vi hatt en ekstraordinær tilbudsside i olje- og gassmarkedet. I sum har dette bidratt til kollaps i oljemarkedet og et svagt gassmarked. Dette kommer vi tilbake til. Jeg ønsker å benytte anledningen til å takke alle våre ansatte som står på plattformer, landanlegg og fra hjemmekontor i Norge og i utlandet. Det er imponerende å se hvordan driften holdes i gang med nye verktøy og digitale løsninger. Equinor gikk inn i denne situasjonen med et sterkt fundament. Vi har en tydelig strategi. Vi har gjennom flere år jobbet med forbedringer og effektivisering, som har gjort selskapet bedre rustet til å håndtere utfordringene vi nå møter. Kursen vi har staket ut gjennom vår strategi, alltid sikker, høy verdiskapning og lave karbonutslipp, og de ambisiøse mål fra klimaveikartet vi presenterte tidligere i år, ligger fast. De siste ukene har vi tatt kraftfulle grep for å sikre fleksibilitet og robusthet gjennom den situasjonen vi nå opplever. Eldar vil utdype dette nærmere i sin innledning, men la meg først gå tilbake til fjoråret, som på mange måter er det vi formelt avrunder i dag. Og jeg starter med det aller viktigste, sikkerhet. Det totale antall personskader er redusert
men selskapet har ikke klart å videreføre den positive trenden i frekvensen for alvorlige hendelser som vi har sett over flere år. I fjor var frekvensen for alvorlige hendelser 0,6 per million arbeidstimer, en liten økning fra foregående år. Sikkerhet krever kontinuerlig fokus, og det jobber systematisk med forbedringsarbeid og tydelig lederskap på tvers av hele organisasjonen. Styrets klare forventning er at sikkerhetsarbeidet fortsetter med uforminsket styrke. Jeg skal nå redegjøre for selskapets virksomhet i 2019, herunder styrets beretning om utbytte, om styrets redegjørelse om eierstyring og selskapsledelse, og styrets respons til innkomne forslag i sakene 9, 10, 11, 12, 13 og 14. Styrets erklæring om lederlønn adresseres under sak 16. 2019 var et godt år for Equinor. Det justerte resultatet endte på 13,5 milliarder dollar før skatt, en reduksjon fra 18 milliarder i 2018. Equinor leverte for 2019 et justert driftsresultat etter skatt på 4,9 milliarder dollar. Selskapet hadde en høy produksjon og leverte samtidig en organisk reserveerstatningsrate på 83% i 2019. Forholdet mellom reserver og produksjon er nå 8,6 år. Gjennom de siste årene har vi også forbedret prosjektporteføljen betraktelig. Dette gjør oss i stand til å håndtere dagens situasjon på en god måte. Styret er opptatt av at forbedringsarbeidet må fortsette. Selv om prisene har falt kraftig, har selskapet en solid finansiell posisjon. Vi har iverksatt tiltak for å opprettholde konkurransekraften, sikre verdiskapning og skape ny aktivitet fremover. Når det gjelder planer og aktivitet for 2020 og utover, vil konsernsjef Eldar Sætre si mer om det. Den siste uken har det vært mye fokus i media på internkontroll, kostnadsnivå og tap av egenkapital i vår virksomhet i USA. Jeg vil derfor benytte anledningen, kjære medaksjonærer, til å dele noen refleksjoner fra styrets side. Det er for perioden fra 5 til 10 år siden beskrevet en kostnadskultur i deler av den daværende amerikanske organisasjonen som overhodet ikke har vært bra. Slik det beskrives, skal vi ganske enkelt ikke ha det i Equinor. I tillegg ble det identifisert klare svakheter i kontrollsystemet. Dette har vært på styrets agenda siden sakene ble identifisert, og er tett og kraftfullt fulgt opp i årene etterpå. Og selv om det alltid vil være områder vi kan bli bedre på, kan jeg si at vi har en ganske annen situasjon i dag enn det som er beskrevet. Men det er ikke manglende internkontroll som har ført til de regnskapsmessige tap vi har hatt over tid i USA. Det skyldes primært endrede oljeprisforventninger og tilhørende nedskrivninger, samt kostnader knyttet til en letekampanje i Mexico-gulfen for en del år siden. Her opplevde vi og andre at forventningene ikke slo til. Leting er risikofylt. Noen ganger finner du, andre ganger ikke. Og på land betalte vi og andre industrien som kjøpte på den tiden for høye priser for felt og reserver. Priser som ikke sto seg da oljeprisen kollapset i 2014. Dette er dyrkjøpt læring som vi absolutt skulle vært foruten. Men det er reserver vi fortsatt eier, med verdier vi har tro på å få tilbake. Og la meg sette det litt i perspektiv. Den internasjonale virksomheten har vært lønnsom for oss. Vi har netto totalt investert noe over 100 milliarder dollar utenfor Norge. Vi har hatt en inngående kontantstrøm så langt på opp mot 70 milliarder dollar.
Ved årsskiftet har vi bokførte verdier for ca. 45 milliarder dollar etter de nedskrivninger som er gjort blant annet i USA. På samme måte som norsk sokkel var investeringstungt de første årene, ser vi en tilsvarende utvikling internasjonalt. Det internasjonale regnestykket er allerede positivt med over 10 milliarder dollar, uten at vi har lagt til grunn verdiskapning utover bokført verdi. Vår oppgave er å skape mest mulig verdier ut av de eiendelene vi har. Og la meg samtidig også få peke på noe av den verdiskapningen selskapet har levert i denne perioden. Fra 2001 har vi samlet betalt mer enn 1600 milliarder kroner i skatt og utbytte til den norske skatt, og mer enn 100 milliarder kroner i utbytte til øvrige aksjonærer. Fra vi gikk på børs i 2001 har vi levert en avkastning til våre aksjonærer som er bedre enn alle våre konkurrenter, og som er bedre enn børsene i Oslo og New York. Dette har skjedd mens vi har bygget opp vår internasjonale virksomhet, og det hører med hvis man skal gi et fullstendig bilde av selskapet. Eldar vil i sitt innlegg komme inn på hvordan vi tenker rundt fremtidig rapportering. Selskapets utbyttepolitikk er å øke kontantutbytte i takt med den langsiktige underliggende inntjeningen. Styret beslutter utbetalinger fra første til tredje kvartal, basert på en fullmakt fra generalforsamlingen. Generalforsamlingen godkjenner fjerde kvartal og dermed året som helhet etter forslag fra styret. Styret foreslår at utbytte fra fjerde kvartal 2019 settes til 27 cent per aksje, en økning på 3,8%. Dette er som nevnt i tråd med vår utbyttepolitikk og er basert på leveranser i 2019. I likhet med tidligere år vil styret be generalforsamlingen om fullmakt til å beslutte kvartalsvise utbytter frem til neste ordinære generalforsamling. Gitt den ekstraordinære situasjonen selskapet står overfor, har styret besluttet å redusere utbytte for første kvartal 2020 med 67% til 9 cent per aksje. Dette er fortsatt i henhold til vår utepolitikk, hvor det også skal tas hensyn til forventet kontantstrøm, investeringsplaner, finansieringsbehov og nødvendig finansiell kapasitet. Utbytte for første kvartal 2020 reflekterer det aktuelle markedsbildet. Denne beslutningen kommer i tillegg til flere kraftfulle tiltak selskapet har annonsert de siste ukene for å styrke den finansielle robustheten. Det er ingen endring i Equinors overordnede utbyttepolitikk, og styret vil derfor fremover vurdere den overordnede situasjonen fra kvartal til kvartal. Og jeg viser her til sak 6. La meg gå over til å redegjøre for styrets arbeid i 2019. Ledelse og eierstyring av selskapet bygger på åpenhet og likebehandling av alle våre aksjonærer. Styrets mandat er å sikre langsiktig verdiskapning for våre aksjonærer og ivareta hensyn til selskapets øvrige interessegrupper og samfunn rundt oss. Equinors styre legger vekt på å opprettholde en høy standard for eierstyring og selskapsledelse, i tråd med norske og internasjonale standarder for beste praksis. Styret skal være uavhengig og fokusere på å forebygge interessekonflikter mellom aksjonærene, styret og selskapets ledelse. Styret besøker, når det er mulig, jevnlig Equinor-anlegg og kontorsteder i Norge og internasjonalt. Dette gjør vi blant annet for å få bedre innsikt og mer kunnskap om sikkerhet og sikring samt den operative virksomheten. I 2019 besøkte hele eller deler av styret virksomhet blant annet i Norge, USA og Storbritannia. Styret avholdt til sammen 8 ordinære og 2 ekstraordinære styremøter, med en gjennomsnittlig møtedeltagelse på 98%, på over 98%.
Også i år har vi fått inn aksjonærforslag til generalforsamlingen, og jeg skal kommentere og begrunne styrets innstilling til dem. Det foreligger 6 innsendte forslag som alle berører hvordan selskapet jobber for å møte klimautfordringen, og jeg svarer på dem samlet. Klimaendringer representerer den største utfordring i vår tid, og Equinor støtter ambisjonene i Parisavtalen om utvikling mot en lavkarbonfremtid. Selskapet har derfor, som en integrert del av strategiarbeidet, oppdatert og fremlagt et nytt, helhetlig og ambisiøst klimaveikart. Dette skal sikre konkurransedyktig og robust forretningsmodell for langsiktig verdiskapning mot et netto nullutslippssamfunn i 2050. Equinor har en god og åpen dialog med aksjonærer og etterstreber åpenhet om viktige temaer rundt selskapets strategi og virksomhet. Våren 2019 annonserte vi i en felles erklæring med investorfellesskapet Climate Action 100+, nye steg for å synliggjøre fortsatt lederskap innen klimaendring og sterk støtte til Parisavtalen. Siden den gang har selskapet målrettet fulgt opp punktene som ble annonsert. I januar i år annonserte vi en svært ambisiøs plan for å komme til nær netto nullutslipp fra norsk sokkel i 2050. En måned senere, på vår kapitalmarkedsdag i februar, gikk vi ut med totaliteten i vårt oppdaterte klimaveikart. Her annonserte vi Equinors ambisjon for å redusere netto karbonintensitet hele veien fra produksjon til forbruk for produsert energi med minst 50% innen 2050. For å styrke vår bransjeledende posisjon innen karboneffektiv produksjon og oppnå karbonnøytrale globale operasjoner allerede innen 2030. Og for å omlag tidoble den fornybare energikapasiteten innen 2026 og bli en global leder innen havvind. Klimaveikartet beskriver nødvendige tiltak for å sikre konkurranseevne og drive endring mot en lavkarbonfremtid i tråd med Parisavtalen. Selskapet driver sin virksomhet i henhold til lover, regler og tillatelser, og har et sterkt fokus på helse og sikkerhet for alle ansatte. Vi søker å forhindre skade på miljøet. Vi tar de nødvendige forholdsregler og jobber risikobasert i henhold til lokale krav og praksis for å styre vårt miljøavtrykk. Trygge og ansvarlige operasjoner er avgjørende for vår virksomhet og muliggjør langsiktig verdiskapning. Styret er av den oppfatning at selskapets klimastrategi viser en bærekraftig og balansert overgang til et lavutslippssamfunn. På vegne av Equinor benytter jeg anledningen til å takke våre aksjonærer for deres viktige engasjement. Selskapet har tro på åpenhet og samarbeid for å nå våre og samfunnets målsettinger. Det er bred enighet om hvor viktig det er å adressere klimaendringene, men det er ulike syn på hvordan en best kan bidra til dette. Styret understreker viktigheten av å etterleve prinsippene for god selskapsstyring, og styret er av den oppfatning at selskapets klimastrategi, som beskrevet ovenfor, innebærer en bærekraftig og balansert overgang til et lavutslippssamfunn. Basert på ovennevnte anbefaler styret generalforsamlingen å stemme mot forslagene i sak nummer 9, 10, 11, 12, 13 og 14. Kjære generalforsamling, vi befinner oss i en historisk krevende situasjon. Med det forbedringsarbeidet som er gjennomført i senere år, er Equinor godt rustet til å håndtere situasjonen og navigere gjennom det som er krevende farvann. Equinor har en prosjektportefølje som tar selskapet mot målet om å være et bredt energiselskap
med gode prosjekter innenfor olje og gass og fornybar energi. Selskapet har et solidt fundament med kompetanse, erfaring og evne til å håndtere dagens utfordringer. Samtidig har vi handlingsrom og finansiell styrke til å skape og utnytte fremtidige forretningsmodeller og muligheter. Jeg vil på vegne av styret takke selskapets ledelse og spesielt konsernsjef Eldar Sætre for et godt samarbeid og for godt og verdiskapende arbeid i året som er gått. Jeg retter også en takk til alle selskapets ansatte som har vært med på å skape de resultater vi har lagt frem. Og med det gir jeg ordet videre til konsernsjefen. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk for redegjørelsen, og grunnet covid-19 vil vi nå ta en rask rengjøring av talerstolen før ordet gis videre til konsernsjef Eldar Sætre. Ja, takk skal du ha, Jon Erik. Kjære medaksjonærer, omstendighetene som vi nå opplever knyttet til utbrudd av koronaviruset, det er jo helt ekstraordinært for oss alle. Og det gjør det også spesielt gledelig at vi nå faktisk kan gjennomføre årets generalforsamling på en høyst utradisjonell, men samtidig tilfredsstillende måte. Som Jon Erik nevnte, så var 2019 et godt år for Equinor, og det kan være greit å minne oss på det. Samtidig som vi nå opplever eksepsjonelle forhold, både knyttet til tiltak for å unngå spredning av koronaviruset, og også i våre markeder, med særdeles lave både olje- og gasspriser. Vi har allerede tatt viktige grep for å sikre vår konkurransekraft i denne krevende situasjonen gjennom å redusere kostnadene og forbedre og styrke likviditeten. Dette gir oss ytterligere finansiell fleksibilitet i tillegg til det sterke utgangspunktet som vi allerede hadde før pandemien traff oss. Vi etablerte også tidlig en covid-19-prosjektorganisasjon som arbeider på tvers av hele selskapet for å sikre at vi håndterer alle løpende problemstillinger på en best mulig og mest mulig koordinert måte. Equinor er et globalt selskap, og alle våre lokasjoner de er faktisk på ulike måter påvirket. Og slik forbereder vi oss også på at det vil være en god stund fremover. Vi bruker noe mest mulig hjemmekontor. Vi har redusert reisevirksomhet til et absolutt minimum. Og vi har iverksatt tiltak for å redusere smitterisikoen på alle våre felt og anlegg. Samtidig så lærer vi også fort hvordan vi kan jobbe på andre måter. Og ikke minst utnytte digital teknologi mer effektivt. Og denne læringen må vi faktisk ta veldig godt vare på for fremtiden. I dag så vil jeg bruke tiden på noen refleksjoner rundt i markedene vi opererer i, før jeg kommenterer på selskapets resultater for 2019, og så sier litt om vår strategiske utvikling. Men la meg også starte med sikkerhet. Sikkerheten til våre ansatte og alle de som arbeider for oss, det er vår aller, aller viktigste prioritet. Og vi ser en positiv utvikling innenfor mange områder, og personskadefrekvensen gikk ned i 2019 til 2,5 fra 2,8 året før. I tillegg så vi også en fortsatt nedgang i antall det vi kaller alvorlige olje- og gasslekkasjer. I midlertid, når det gjelder da frekvensen for alvorlige hendelser totalt sett, så klarte vi ikke å opprettholde den positive utviklingen og endte på 0,6 sammenlignet med 0,5 året før. Og de alvorlige hendelsene de minner oss på at sikkerhet handler om mennesker. Både hver enkelt av oss og våre kolleger. Og ikke minst så fremstår den tragiske hendelsen på Heimdal-plattformen i november i fjor som en ekstra sterk påminnelse om dette.
Vi er helt avhengig av en robust og gjennomgående sikkerhetskultur, og en viktig del av dette er å sikre at organisasjonen tar mest mulig læring ut av hver enkelt hendelse. I tillegg så er både risikoforståelse, lederskap og samarbeid viktige elementer i en slik kultur. Equinor skal alltid være et ledende selskap når det gjelder sikkerhet, og vi arbeider derfor videre med forbedringstiltak innenfor alle de områdene som jeg nevnte. La meg så fortsette med de økonomiske resultatene for fjoråret. I 2019 så leverte vi solide resultater med et justert driftsresultat på 13,5 milliarder dollar før skatt og 4,9 milliarder dollar etter skatt. Driftsresultatet i henhold til IFRS var 9,3 milliarder dollar i 2019, sammenlignet med 20,1 milliarder dollar i 2018. Nedgangen var hovedsakelig knyttet til lavere både væskepriser og gasspriser. Avkastningen på sysselsatt kapital var 9%, og vi leverte 13,5 milliarder dollar i kontantstrøm fra driften etter skatt. Samlet egenproduksjon av olje og gass var rundt 2,1 millioner fat oljeekvivalente per dag, som er om lag på samme nivå som året før, når vi da justerer for flytting av gassalg til perioder med høyere prisforventninger. I fjor så opplevde vi også et av høydepunktene i Equinors historie, når vi 5. oktober kunne starte opp produksjon på industrigiganten Johan Sverdrup. Dette feltet gir både høy verdiskaping og rekordlave utslipp. Produksjonen ble startet over 2 måneder foran opprinnelig plan, og mer enn 30% under opprinnelig kostnadsanslag. Balanseprisen for den fulle feltutbyggingen, inkludert fase 2, er på under 20 dollar per fat. Og forventede driftskostnader under 2 dollar per fat. Siden oppstarten så har vi hatt en imponerende oppbygging av produksjonen, og platå for fase 1 ble nådd allerede i april 2020. Og så vil jeg også nevne 5 andre prosjekter som kom i produksjon i 2019. Og det er Trestakk, Mariner, Utgard, Snefri Nord og Barnacle. I 2019 så styrket vi også vår posisjon innenfor digitalisering og automatisering. Nye digitale løsninger bidro med 400 millioner dollar i kontantstrømseffekt gjennom året. De digitale forbedringstiltakene inkluderer blant annet 20 felt som nå strømmer data fra til vårt integrerte operasjonssenter i Bergen, og innen slutten av året så vil alle anleggene på norsk sokkel være tilknyttet. Vi har implementert såkalte digitale tvillinger på 10 anlegg, en teknologi som blant annet bidro til at Johan Sverdrup kunne starte 1 måned tidligere enn planlagt. Vi har installert utstyr for det vi kaller automatisert borekontroll på 13 rigger, og ser allerede gode effekter fra denne teknologien. Og vår dataplattform for undergrunnsdata er nå gjort tilgjengelig for over 50 felt, hvor blant annet anvender såkalt kunstig intelligensteknologi for å forbedre leting og optimalisere produksjon. I tillegg så vil over 6000 av våre ansatte har tatt i bruk nye avanserte digitale løsninger innen utgangen av året. La meg også nevne vår leteaktivitet. Ved utgangen av 4. kvartal 2019 så hadde Equinor tilfullført 42 letebrønner, hvor 18 ga drivverdige funn. 11 av disse var gjort på norsk sokkel. 2019 representerte også på mange måter et veiskille for fornybar virksomheten vår. Vi tok investeringsbeslutningen på Hywind Tampen, som er verdens første flytende havvindpark som skal forsyne offshore-installasjoner, og da i Norge. Og fikk nå rett før påske godkjent plan for utbygging og drift. I tillegg så vant vi i fjor viktige budrunder knyttet til utbygging av Empire Wind utenfor kysten av New York,
og Dogger Bank i Storbritannia, som verdens største havvindpark. Fornybarprosjekter under utvikling i 2019 vil øke Equinors kapasitet for elektrisitetsproduksjon med 2,8 gigawatt, som mer enn 5 ganger dagens kapasitet. Som vi varslet på kapitalmarkedsdagen tilbake i februar, så vil vi nå også øke synligheten av resultatene våre fra vår fornybar virksomhet i forbindelse med de kvartalsvise resultatfremleggelser. Fornybarvirksomheten utgjør i dag ikke et eget rapporteringssegment, men etter hvert som denne virksomheten vokser, så vil det bli naturlig at vi oppretter et eget segment for dette. Jon Erik adresserte i sitt innlegg den diskusjonen som nå pågår knyttet til vår virksomhet i USA, og den verdiskapingen som den internasjonale virksomheten samlet sett har hatt og kan gi fremover. Vi har rapportert kvartalsvis om eventuelle nedskrivninger og reverseringer i USA. Og det er dette som i hovedsak har gitt de betydelige regnskapsmessige tap over tid. I tillegg så har vi de siste årene gitt en årlig oversikt over blant annet inntekter og kostnader, resultater før og etter skatt, investeringer og egenkapitalutviklingen i USA. Dette har altså ikke vært skjult eller hemmelig på noen måte. Men vi vil nå gjøre endringer for å synliggjøre resultatene fra USA bedre, også i våre kvartalspresentasjoner. Fra og med presentasjonen av resultatet for andre kvartal vil vi rapportere USA som et eget driftssegment innenfor leting og produksjon internasjonalt. Dette innebærer at vi vil gi samme finansielle informasjon som for rapporteringssegmentene, som blant annet inkluderer regnskapsmessig resultat og justert resultat før og etter skatt, investeringer, eventuelle nedskrivninger og reverseringer og utvikling innenfor anleggsmidler. Vi vil også gjøre en nærmere vurdering av hensiktsmessigheten av eventuelt å etablere USA som et helt selvstendig rapporteringssegment. La meg så si noe om hvordan vi ser på vår industri og våre markeder i lys av dagens særdeles krevende situasjon. Utbruddet av koronaviruset har ført til strenge tiltak fra myndigheter i mange land, som igjen har hatt en kraftig negativ påvirkning på etterspørselen etter våre produkter. Og spesielt så gjelder dette for olje. Vi forventer en vesentlig nedgang i verdensøkonomien i inneværende år, samt fortsatte lave markedspriser en god stund, hvor noen av de viktigste bestemmende faktorene fremover vil være på etterspørselssiden oppmyking av tiltak rettet mot spredning av koronaviruset, og på tilbudssiden politiske tiltak for å skape bedre balanse mellom tilbud og etterspørsel, samt markedsdrevne konsekvenser i retning av redusert produksjonskapasitet. Dagens marked er betydelig endret fra 2019, da oljeprisen i gjennomsnitt lå på $64 per fat. Og som en langsiktig industri så er vi vant til at prisene svinger relativt mye i perioder. Men den situasjonen vi står i nå, den er helt, helt ekstraordinær og uten sammenligning i Equinors historie. Som jeg nevnte i innledningen så har vi tatt kraftfulle grep. Og vi har lagt frem en plan for kostnadsreduksjoner på $3 milliarder i inneværende år. I tillegg så har vi tatt opp obligasjonslån på $5 milliarder. Styret har suspendert tilbakekjøpsprogrammet for aksjer inntil videre. Og utbytte for første kvartal er redusert med 67% til 9 cent per aksje. Så ønsker jeg å si litt om betydningen av vår strategi. Sikker drift, høy verdiskaping og lave karbonutslipp. Denne strategien har tjent oss godt og fremstår nå faktisk viktigere enn noen gang. I begynnelsen av 2020 så lanserte vi et nytt klimaveikart for å sikre en konkurransedyktig forretningsmodell og langsiktig verdiskaping i tråd med Parisavtalen. Vår ambisjon er blant annet å redusere
karbonintensiteten av alle våre produkter hele veien fra produksjon til forbruk med minst 50%, minst 50% innen 2050. Vi har en ambisjon om å ha karbonnøytrale globale operasjoner innen 2030. Videre ønsker vi å tidoble den fornybare energikapasiteten innen 2026 og bli en globalt ledende selskap innenfor havvind. I tillegg så har vi en ambisjon om gradvis å redusere de samlede klimagassutslippene fra egenopprette felt og landanlegg i Norge. Dette vil foregå trinnvis, med 40% kutt i 2030, 70% innen 2040 og nær null i 2050. Jeg kan også si litt om prosjektet som vi kaller Northern Lights, hvor vi planlegger å levere plan for utbygging og drift til myndighetene. Og her samarbeider vi med Shell og Total, og ikke minst norske myndigheter for å realisere et fullskala karbonfangst- og lagringskonsept. Prosjektet er en del av en hel verdikjede, hvor vi fanger CO2 fra industrielle lokasjoner i første omgang fra Norge, transporterer det til naturgassparken på Kolsnes, og eksporterer det da ut til et lagringsreservoir i Nordsjøen, sør for Trollfeltet. Når det gjelder klimautfordringene, så vil jeg understreke følgende. Dette oppleves ikke som første sak i nyhetene i dagens situasjon. Men de er ikke blitt mindre viktige av den grunn. Og jeg er helt overbevist om at oppmerksomheten knyttet til klimaendringer kommer veldig sterkt tilbake. Og at forventningene til både myndigheter og selskaper vil være enda større enn før. La meg derfor også si litt om dialogen som vi har hatt med investorgruppen Climate Action 100+. I april i fjor så gikk vi ut med en felles erklæring som styreformen nevnte, sammen med denne gruppen, og annonserte nye steg for å synliggjøre sterk støtte til målene i Parisavtalen. I løpet av 2019 og 2020 så leverte vi på alle disse punktene, både i et kortsiktig, i et mellomlangt og i et langsiktig perspektiv. Og jeg vil også da benytte anledningen til å takke investorgruppen bak Climate Action 100+, for den jevnlige og konstruktive dialogen som vi fortsatt har. La meg avslutte med å si følgende. Dette er en særdeles krevende tid. Men jeg er overbevist om at vi faktisk vil komme gjennom dette også på en god måte. Og vi vil gjøre det sammen. Vi har håndtert krevende situasjoner før, og nå skal vi gjøre det igjen. Equinor har i dag en sterk posisjon på mange områder. Og vi har også en klar strategi for videre utvikling av selskapet. Vi har posisjonert oss godt for å sikre langsiktig verdiskaping for aksjonærene, utvikle oss til å bli et bredt energiselskap og være konkurransedyktig også i en lavkarbon fremtid. Og både resultatene og den industrielle fremgangen for 2019 bekrefter at vi er i rute. Jeg vil også takke medarbeidere for den innsatsen dere gjør hver eneste dag. Jeg er imponert og veldig stolt over organisasjonens evne til å håndtere alle de endringene som har skjedd, og samtidig holde driften i gang på en sikker og effektiv måte. Arbeidet som dere gjør er ekstremt viktig for å kunne fortsette å levere energi til samfunnet i en utfordrende tid, og for å fortsette vår utvikling i retning av et bredt energiselskap. Dere gjør at jeg er en stolt konsernsjef. Avslutningsvis så vil jeg også rette en stor takk til styret, og ikke minst til styreformann, for et godt og tillitsfullt samarbeid. Tusen takk for oppmerksomheten. Tusen takk for begge redegjørelser. Vi går da videre til sak 9, som er forslag fra en aksjonær. Forslaget under sak 9 fremgår av innkallingen, vises på skjermen og vil ikke bli lest høyt.
Forslagsstiller ikke til stede, så Fredrik Jebsen Bråten fra Equinors kommunikasjonsavdeling vil derfor lese opp forslagsstillers redegjørelse, og så kommer vi tilbake til eventuelt innlegg til sak 9, samt avstemningen om forslaget. Vær så god. Chairman, Mr. Sætre, directors and shareholders. Equinor jumped over its shadow after the AGM in 2019. On 6th of February 2020, Equinor set a climate ambition. We welcome this ambition because it includes emission reductions of energy products, the so-called Scope 3 emissions. A year ago, at the same occasion in Stavanger, Scope 3 was the elephant in the room that the board did not want to talk about. Scope 3 was the reason that the board rejected our resolution that supports Equinor to set Paris-aligned targets for all emissions. Our activities do not include direct engagement with end users of products, the director stated in the board's response. We thank the board of Equinor for crossing the Rubicon on Scope 3, and we thank the investors that supported such a step by voting for our climate targets resolution in 2019. Equinor's move showed once again that a minority of responsible shareholders drives change. Today, our updated climate targets resolution comes to a vote again. Our request remains the same. In this year's resolution, we recognize Equinor's first important step and support the company to advance this ambition to short, medium, and long-term targets that are aligned with a well below 2 degrees Celsius pathway. Your ambition of halving the carbon footprint of energy products is unfortunately by far not enough to reach the Paris goal. We believe that only concrete targets for all emissions will lead oil majors to necessary shift in investments from fossil fuels to renewables. Only the biggest industry incumbents like Equinor have the technical know-how, financial muscle, and marketing making opportunities to rapidly scale the energy transition to renewables. In the 5 years since the Paris Climate Agreement, oil majors have moved too slowly to adopt renewables. Total investments in renewable energy by Equinor and its peers are around 5% of their investment pipelines, nowhere near what is needed to have any chance of reaching the Paris goals. We, the shareholders, have the opportunity to compel oil majors to change course. A growing body of investor opinion sees climate resolutions as integral to their fiduciary responsibility. As the proxies have understood, investors are stewards of both their investee companies' future and a world economy racked by climate breakdown. Shareholder votes for these climate targets will never be unnecessary. All of our climate resolution will end with the words, "You have our support." Dere har vår støtte. To offer shareholders transparency and clarity about your climate ambition, we have two questions that can be answered by a simple yes or no. One, will your net relative emission reduction ambitions, net carbon footprint ambitions, lead to a net absolute emissions reduction for your total yearly scope 1, 2, and 3 emissions within this decade by 2030? Two, will your ambitions lead to a fundamental shift in investments away from fossil fuels to renewables of at least 50% annually within this decade by 2030. We thank you for this opportunity and hope to meet you in person again in 2021. Tusen takk. Vi går da videre til sak 10, som forslag fra en aksjonær. Forslaget under sak 10 fremgår av innkallingen, vises på skjermen og vil ikke bli lest høyt.
Forslagsstiller ikke til stede, så Fredrik Jebsen Bråten fra Equinors kommunikasjonsavdeling vil derfor lese opp forslagsstillers redegjørelse, og så kommer vi tilbake til eventuelt innlegg til sak 10 og avstemning om forslaget. Vær så god. Equinor det norske folks oljeselskap. Norske borgere eier i dag 67% av aksjene, vel 70% inkludert Folketrygdfondets aksjer. Våre interesser skal ivaretas av regjeringen og olje- og energidepartementet. For meg som aksjonær og borger fremstår det som det oljeindustriens interesser som blir ivaretatt, ikke borgerne og fremtidige generasjoner. Besteforeldrenes klimaaksjon derfor partshjelp for Natur og Ungdom og Greenpeace, som har saksøkt staten for brudd på miljøparagraf 112 i grunnloven ved å dele ut letelisenser i Arktis. Vår eneste klode rammes av stadig mer alvorlige klimarelaterte katastrofer. Også FNs klimapanel klare på at vår avhengighet av fossile energikilder har ført til en dødelig global oppvarming som stadig forverres, og at vi nå har klimakrise og naturkrise på en gang. Det skjer nå en rivende utvikling av nye, fornybare energikilder. Equinor har i dag økonomiske muskler til å bli ledende i den utviklingen, samtidig som selskapet faser ut fossil energiproduksjon. Det vil bidra til å skape mange nye industriarbeidsplasser som Norge trenger, både Equinor og innleverandørindustrien. I stedet for å trappe ned aktiviteten på norsk sokkel, har Equinor planer om å elektrifisere deler av norsk oljeutvinning for å redusere innenlands klimautslipp i tråd med Parisavtalen. Equinor bør heller bidra til utslippsreduksjon ved å trappe ned olje- og leteaktiviteten enn å bruke verdifull fornybar energi til å få ned utslippene. De største utslippene skjer når norsk olje og gass forbrennes i utlandet. Når også andre land skal redusere sine utslipp, vi ikke garantert å få økonomisk lønnsom avsetning av vår olje og gass. Som aksjonær reagerer jeg sterkt på Equinors utenlandsprosjekter. Satsingen på tjæresand i Alberta i Kanada førte til store forurensingsproblemer for urbefolkningen og rammet deres helse og naturmiljø hardt. Equinor har investert 800 milliarder kroner av norske borgeres midler i investeringer i utlandet. Totalt sett har selskapet ikke tjent penger på disse enorme investeringene. Norge kan ikke være bekjent av å stå for store forurensingsproblemer og den globale oppvarmingen som disse prosjektene står for. I disse dager opplever vi en global pandemi forårsaket av det nye koronaviruset, som det ikke finnes vaksiner mot eller immunitet mot i befolkningen. Resultatet en dramatisk nedgang av flytrafikk og annen reisevirksomhet, og en sterk nedgang på verdens børser. Dette kan bidra til langvarig mindre etterspørsel etter fossil energi. I stedet for å vente på bedre tider for oljenæringen, som trolig ikke vil inntreffe, bør Equinor legge fram en nedtrappingsplan for rask avslutning av olje- og gassproduksjon. Bente Marie Bakke. Tusen takk. Vi går da videre til sak 11, som forslag fra en aksjonær. Forslaget under sak 11 fremgår av innkallingen, vises på skjermen og vil ikke bli lest høyt. Forslagsstiller ikke til stede. Fredrik Jebsen Bråten fra Equinors kommunikasjonsavdeling vil derfor lese opp forslagsstillers redegjørelse, og vi kommer tilbake til eventuell innlegg til sak 11 og avstemning om forslaget. Vær så god. Leger har en etisk forpliktelse til å varsle når stor helsefare truer. Ifølge verdens mest prestisjetunge medisinske tidsskrift, The Lancet, global oppvarming den største trusselen mot verdens folkehelse i det 21. århundre. Klimakrisen helsekrise. Hvis andre land gjør som Norge, og alle energiselskap gjør som Equinor, vil verden ifølge dagens beste vitenskapelige estimat styre mot en global oppvarming på 3 grader Celsius eller mer. Det vil gi en økning av blant annet heteslag, underernæring, sult, diarésykdommer
og andre infeksjoner. Dette vil rasere fremgangen innen global helse som har oppnådd de siste tiårene. Havstigning, flom, tørke, hete og sykloner vil gjøre store deler av verden ubeboelig. Mange hundre millioner mennesker vil bli tvunget på flukt. Alle land, også Norge, vil berøres av klimaendringenes helsekonsekvenser. Som et rikt land med store globale klimagassutslipp har Norge et spesielt moralsk og økonomisk ansvar for å gå i front i klimakampen. Equinor bidrar til Norges største klimagassutslipp. Derfor har selskapet et særlig ansvar for å styre energimarkedet i en mer helsefremmende, mer bærekraftig og mer lønnsom retning. Equinor er på vei med gode prosjekter og planer. Lave utslipp ved produksjon er et framskritt, men utgjør uansett bare en liten brøkdel av klimagassutslippene som selskapets fossile energiproduksjon forårsaker utenfor Norge. Minner om Urgenda-saken i Nederland, der domstolen dømte staten til aktiv handling mot global klimaskade. Equinor har god forutsetning for slik handling, finansielt, kunnskaps- og erfaringsmessig. Ikke bare med tanke på helsetrusselen, men også med hensyn til selskapsøkonomi haster dette. Etterspørselen etter fossil energi er synkende. Det er økende risiko for søksmål. Nok å minne om de amerikanske tobakksselskapene, som er idømt milliarder av dollar i erstatning til skadelidende. Ikke fordi de produserte helseskadelige produkter, men fordi de fortsatte etter at det var kjent med helserisikoene det medførte. Gode klimatiltak er også gode helsetiltak. Ifølge Verdens helseorganisasjon vil alene helsegevinstene ved redusert global oppvarming langt overgå kostnadene ved å nå Parisavtalens mål. Rundt 1000 norske leger leverte nylig et opprop til Stortingets president om helsetruslene ved klimaforandringene. Jeg vil minne statens representant, som jo nedstemte alle aksjonærforslag som handlet om klima, at staten, det er folket. Uro for klimaendringene topper i dag nordmenns bekymringer, ifølge nyere Gallup, tatt før korona. Denne uroen deles av mange Equinor-aksjonærer og ansatte. Selskapet vil heretter ikke kunne forsvare seg med at man ikke visste. Uten betydelig kursendring risikerer Equinor at historiens dom blir knusende. Som aksjonær og lege ber jeg på vegne av legenes klimaaksjon om at Equinors generalforsamling vedtar forslaget som fremgår av skjermen. Med vennlig hilsen, Gro Nylander. Tusen takk. Vi går da videre til sak 12, som er forslag fra to aksjonærer. Forslaget under sak 12 fremgår av innkallingen, vises på skjermen og vil ikke bli lest høyt. Når det er ferdig rengjort, så vil ordet gis til forslagsstiller som gir 5 minutter til sin prestasjon, og så kommer vi tilbake til eventuelle innlegg til sak 12 og avstemning om forslaget. Vær så god. Tusen takk. Kjære generalforsamling, det er jo litt spesielle tider om dagen, men vi gjør det beste vi kan her for å holde passe avstand, sier jeg. Dette forslaget, mitt navn er Martin Nordmann, jeg representerer Greenpeace og WWF, som stiller forslaget sammen med oss. Og vi har stilt et forslag som vi mener at styret og aksjonærene burde stemme for. Vi vet alle at, og Equinor også vet jo godt, at klimakrisen den kommer snikende, hardt og brutalt. Dessverre ser det ut at det kommer fortere enn en konservativ anslag antyder. Men det er også en annen krise som det snakkes mindre om, og det er den generelle naturkrisen. WWF kom med en rapport i 2018 som viste at stort sett over hele planeten så er naturen under høyt press fra industrialisering. FN kom med en rapport i 2019 som viste akkurat det samme, bare i enda mer detalj. Og vi snakker om at 25%
av klodens arter er trua av utryddelse. Og det jo sånn at verken Equinor eller aksjonærene eller det norske folk tjent med at vi får en generell økosystemkollaps. Equinor har endret seg mye siden jeg startet å gå på denne generalforsamlingen i 2009. Vi anerkjenner det, og vi ser store endringer i selskapet. Vi nok helt uenige om hvor fort endringen må skje, men det kanskje ikke noe overraskelse for noen. Men når vi går inn og ser på hvilke retningslinjer Equinor har i forhold til natur generelt, så finner vi svært lite. Vi har funnet en referanse til IUCN, det vil si at man ikke skal bore i områder som beskyttet av IUCN. Og det håper vi virkelig, for det ville vært ulovlig, så vidt vi vet. Så da vi tilbake til det at det eneste man forholder seg til om det mulig profitabelt. Jeg sier mulig, for det jo noen eksempler på at det ikke det rundt omkring. Og at det lovlig. Problemet som vi ser at alt for ofte så taper naturen på profittens alter. Og det ikke noe som skjer bare ute i verden, i andre land og andre steder. Vi ser det også i Norge. Nå senest i forhold til iskanten, hvor politikere vedtar en iskant som på tross av alle faglige vurderinger fra forskere. Og i en sånn verden så det ikke nok å bare forholde seg til hva som lovlig vedtatt. Jeg forstår at det veldig fristende for Equinor å gjøre det. Man kan si at det jo ikke deres jobb å på en måte gjøre noe annet enn å forholde dere til loven. Men hvis så tilfelle, så tror jeg dere kan spare ganske mye penger på kommunikasjon. Vi forventer som aksjonærer og som nordmenn at dere enda mer fremoverlente som selskap når det gjelder både klima og natur. Så derfor så ber vi om støtte til forslag sak nummer 12. Og så må jeg bare si en ting når jeg først her på talestolen, og det litt på siden av sak nummer 12. Men jeg har jobbet veldig mye opp mot Nord-Amerika og Equinors satsing i Nord-Amerika. Og jeg tror jeg snakker på vegne av fryktelig mange i Norge, og vi selv jeg veldig overrasket over det som kommer frem der. Og jeg snakker ikke om de 200 milliardene nødvendigvis, fordi det var allmenn kjent at man kjøpte seg inn ganske dyrt, men den forretningskulturen som har vært der, det sjokkerende at det fikk pågå såpass lenge. Og jeg håper at vi kommer til å ha en åpen og ryddig prosess rundt det, og at vi kommer til bunns i hvordan dette kunne foregå, og sørge for at det aldri skjer igjen. Tusen takk. Takk skal du ha. Da skal vi ha en ny rengjøring. Vi går da videre til sak 13, som forslag fra en aksjonær. Forslaget under sak 13 fremgår av innkallingen, vises på skjermen og vil ikke bli lest høyt. Forslagsstiller ikke til stede, og Fredrik Jebsen Bråten fra Equinors kommunikasjonsavdeling vil derfor lese opp forslagsstillers redegjørelse, og så kommer vi tilbake til eventuelt innlegg til sak 13 og avstemning om forslaget. Værsgod. As an Equinor shareholder, I wish to protect the value of my shares and reduce the Norwegian state's risks relating to Equinor's global oil and gas operations. At the same time, Norway must meet its obligations with regard to keeping global warming below 2 degrees Celsius and assist in global CO2 emission reductions. The market situation for oil and gas activities is now as follows. 1. The share prices of oil and gas companies keep declining, whereas shares in companies in the renewable energy sector are sharply increasing. 2. Equinor's oil and gas operations overseas have generated great losses and write-offs for the company. Equinor is now active in 34 countries, of which 20 with high corruption risks,
low transparency, and poor governance. With the currently very low oil prices, further losses are expected. 3. There is much more oil and gas in the proven global reservoirs than can be extracted if the UN 2 degrees Celsius target is to be met. So new drilling projects in the Norwegian sector should be stopped and oil production reduced. 4. It is highly likely that the price of oil will keep declining and stay below $20 a barrel for a long time. Therefore, Equinor may end up with many stranded assets that will have a substantial effect on the value of the company and, not at least, the Norwegian state's revenues after granting governmental subsidies for new reservoir drilling. 5. The costs of oil and gas production in the Norwegian sector are much higher than, say, in Saudi Arabia or Russia. Both are likely to continue producing as long as there is a demand. 6. Equinor's oil and gas products sold generate some 300 million tons of CO2 emissions per year. This is 7.5 times Norway's onshore emission. 7. Equinor's activities within sustainability, scope 1, 2, and especially 3, are not impressive. One model is Microsoft, who aims to recover all CO2 emissions from the atmosphere that they and their supplier activities have generated since 1975, this by 2050. However, this is an impossible task for Equinor, as the company generates some 300 million tons of CO2 emissions per year through their oil and gas sales. There are again Norwegian plans to start CO2 gas absorption and transportation from onshore industrial plants for injection, CCS, into Equinor's wells in the Norwegian sector. This is an extremely costly process that has no future until at least the CO2 quota price is over 2,000 Norwegian kroner per ton of CO2. It is currently at about 250 Norwegian kroner per ton of CO2 in the EU quota system. By way of comparison, oil at $30 per barrel corresponds to about 2,300 NOx per ton of oil, about the same as the costs of CCS from Norway into Equinor's wells. Compare governmental report number D0148/2016. This clearly shows how economically hopeless the CCS process is. In 2019, Equinor only spent $60 million on low carbon R&D. That is less than 0.1 of their revenue. Not impressive for a $65 billion company who claimed to be concerned about global warming and the environment. 8. An example of how Equinor can be split into two companies is found in Denmark. DONG was a national oil and gas and energy company. The company was split into two parts. The oil and gas business was sold to other market players, and the new company, Ørsted AS, was established, focusing on renewable energy projects in Europe and electricity production in Denmark. Ørsted's share price doubled in 2.5 years. While Equinor's shares are down by 40% in the same period. All of this is not new, and many people have discussed and written about it, including Norsk Klimastiftelse, the Norwegian Climate Foundation, Memo No. 1, 2020. Yours sincerely, Even Bakke. Tusen takk. Og vi fortsetter da videre til sak 14, som et forslag fra aksjonær. Forslaget under sak 14 fremgår av innkallingen, vises på skjermen og vil ikke bli lest høyt. Forslagsstiller ikke til stede, så Fredrik Jebsen Bråten fra Equinors kommunikasjonsavdeling vil derfor lese opp forslagsstillers redegjørelse, og vi kommer tilbake til eventuelt innlegg til sak 14 og avstemning om forslaget. Vinteren i år 2020 var den mildeste i Norge på 120 år. Og isen smelter raskt ved begge polene. Den globale gjennomsnittstemperaturen i 2019 var en av de aller høyeste som målt noensinne.
En hovedårsak til den sterke oppvarmingen som kjent økningen I de menneskepåvirkede klimaendringene som en følge av økte utslipp av klimagassen CO2 fra forbrenning av fossile brensler som olje og gass. Equinor en av verdens store produsenter av nettopp olje og gass. Mens alarmklokkene ringer hos investorer og forsikringsselskap, har Equinor I henhold til sitt nye klimaveikart ingen planer om å redusere egenproduksjonen av olje og gass I årene fremover. Snarere tvert imot. Letevirksomhet og prøveboring skal fortsette som før. Equinor skal likevel ha honnør for at klimaveikartet varsler økt satsing på fornybar energi og andre virkemidler som vil redusere karbonintensitet fra egenprodusert energi med minst 50% innen 2020. Det imidlertid for lite og for sent. Equinors stø kurs for fortsatt olje- og gassproduksjon ikke bærekraftig, hverken for selskapet eller kommende generasjoner. Når Norges Bank anbefaler staten å trekke pensjonsfondets investeringer ut av mindre oljeselskaper, bør Equinor lytte. Som et ansvarlig energiselskap må Equinor redusere risikoen ved å legge om kursen og sikre selskapets framtid og aksjonærenes verdier. Økt satsing på fornybar energi må ikke komme I tillegg til, men erstatte olje og gass. De planlagte milliardinvesteringene I US dollars I letevirksomhet og prøveboring må erstattes av investeringer I produksjon av fornybar energi. Equinor bør gå foran med et godt eksempel for de andre oljeselskapene og vise veien ut av fossilavhengigheten. Jeg vil på denne bakgrunn be om generalforsamlingens støtte til aksjonærforslaget som fremgår på skjermen. Guttorm Grundt. Tusen takk. Vi vil da åpne opp for innlegg til styreleder og konsernsjefens redegjørelser samt de seks aksjonærforslagene som har vært presentert. Av hensyn til mest mulig hensiktsmessig og tidseffektiv avholdelse av generalforsamlingen, så ber jeg om at man bestreber seg på å fatte seg kortet og innenfor en tidsramme på 3 minutter. Jeg vil da be de som I salen her til kjenne hvis de ønsker å ha ordet. Takk, det notert det. Det sitter også noen I tilstøtende sal, og de må da gi seg til kjenne og vil bli fulgt ned for sin redegjørelse. Vær så god. Du da får anledning til å komme frem til talestolen og presentere deg. Jeg minner om 3 minutter, og vi også sørger å holde avstand til andre på vei opp og ned, og så skal vi sørge for en rask rengjøring imellom talene. Vær så god. Ja, det Per Rønne Lerstad, aksjonær. Vi aksjonærer, vi sjokkerte og dårlig informert om det her store, enorme underskuddstapet I USA på hele 200 milliarder. Kroner. Dette Norges største industriskandale ifølge media. Ikke alt det her kan skyldes lavere oljepris og ulønnsomme investeringer. Amerikanske revisorer har påpekt økonomisk kaos, ukultur, mer forbruk, sløsing og inkompetanse. Og ikke de blitt hørt av ledelsen I Norge? Og har man ikke skjønt hvor lite lønnsom investeringene var I USA. For 200 milliarder kroner så kunne vi fått mange norske arbeidsplasser og mange gode fornybare omstillingsprosjekter. Statsråden har visst vært ukjent med dårlig forretningskultur I Equinor. Kan vi ha en så passiv eierskapspolitikk? Kan statens representant her redegjøre for eierdialogen mellom staten og Equinor? De riktige og kritiske spørsmålene stilt. Og det har ikke manglet på advarsler, blant annet fra miljøorganisasjoner og fagforeninger. Hvordan konkret internkontrollen og kvalitetsforsikringen forbedret? Utover sparsomme regnskapskommentarer vi aksjonærer ikke blitt godt nok løpende orientert om USAs tapsvirksomhet, og heller ikke rapportert som et eget segment. Equinor skal sørge for at alle aksjonærer får all oppdatert, pålitelig og relevant informasjon om selskapets virksomhet. Dette har betydning også for sak 15 I dag,
som angår styrets beretning om eierstyring og selskapsledelse. Utover styreleders innlegg i dag, så ønsker vi en mer utfyllende kommentar fra styre, revisor, advokat og ledelsen, og ikke gjennom media eller eventuelt Stortingets kontrollkomité. Derfor så foreslår vi at aksjonærer i det minste får en mer grundig skriftlig redegjørelse for å synliggjøre forbedringstiltak og kritisk gjennomgang av dette enorme tapsunderskuddet til lands i USA de siste 20 årene, som senest skal legges fram for generalforsamlingen i 2021, og som vi aksjonærer da kan ta endelig stilling til om vi kan godta eller ikke. Takk. Da ser det ikke ut som om det noen andre som ønsker ordet. Jo, vær så god. God dag. Mitt navn Ivar Sætre. Og til orientering så har jeg ingen familierelasjoner til konsertsjefen. Jeg har lyst til å si noe om vindenergi. Som aksjonær er jeg interessert i at det økonomiske resultat for Equinor skal bli best mulig. Som aksjonær forutsetter jeg at selskapet følger lover og forordninger. Som aksjonærer ønsker jeg også at selskapets resultat skal være basert på egen verdiskaping. Equinor opplyser i forbindelse med resultatet for 2019 at prisen for levert elektrisk kraft fra havvind i 2019 var ca. 2 kroner per kilowattime. Eller 170 britiske pund per megawattime, siden det var i England eller i Skottland. Det er en pris som er 3-4 ganger høyere enn markedsprisen i England eller Storbritannia, ifølge Nord Pool, og betyr at strømmen er kraftig subsidiert. Subsidier betales med verdiskaping i annen industri, som dermed belastes unødvendig. Subsidier kan være hensiktsmessig og nødvendig for utviklingsprosjekt med en begrenset ramme. Det bør ikke brukes for regulær industriell virksomhet, ettersom det reduserer verdiskapingen i samfunnet. Slik virksomhet er ikke bærekraftig på sikt og kan slå tilbake på aktørene. Jeg har da noen spørsmål. De spørsmålene sendte jeg til direksjonssekretæren og ba om at det ble tatt med i innkallingen, men det blir det da ikke. Hva? Det var ikke for sent fremsatt. Men jeg ber da om at styret eller ledelsen besvarer følgende spørsmål. Hvor stor del av inntektene fra havvind er direkte subsidier, det vil si overpris i forhold til markedsprisen, og jeg skulle gjerne sett opplysninger per utbygging. Hvor store indirekte subsidier kan det anslås gis i form av fordeler etter at kraften er levert? Det er fordi at havvind er ujevn kraft som må balanseres med hjelp av annen kraft. Når forventer Equinor at pris på havvind balanserer med reell markedspris? Og hva er Equinors krav til langsiktig avkastning for havvind? Og helt til slutt, noe som ikke helt gjelder havvind, men har Equinor vurdert alternativ til havvind, som for eksempel kjernekraft? Jeg har da fått et svar på det her, generelt svar fra Equinor, så jeg vil gjerne, jeg synes det var veldig generelt, så jeg anser at det ikke er nødvendig å lese det opp her, men jeg vil gjerne at det blir referert i referatet fra det møtet her. Takk.
Tusen takk. Det noen andre som da ønsker ordet? Det ser det ikke ut til å være. Og vi setter da en strek over innleggene til disse sakene. Vi da tilbake til godkjennelse av årsregnskap og årsberetning for 2019. Ordet gis nå til statsautorisert revisor Erik Mamelund fra EY, som vil lese opp utdrag fra revisjonsberetningen for 2019. Mamelund deltar direkte på webcast fra Fornebu. Vær så god, Erik. Tusen takk. Da skal jeg lese opp konklusjonen i vår revisjonsberetning. Vi har revidert årsregnskapet for Equinor ASA, som består av selskapsregnskapet og konsernregnskapet. Selskapsregnskapet består av balansen per 31. desember 2019, resultatregnskap, oppstilling over totalresultat og kontant- og strømoppstilling for regnskapsåret avsluttet per denne datoen, og en beskrivelse av vesentlige anvendte regnskapsprinsipper og andre noteopplysninger. Konsernregnskapet består av balansen per 31. desember 2019, resultatregnskapet, oppstilling over totalresultat, oppstilling over endringer i egenkapitalen og kontantstrømoppstilling for regnskapsåret avsluttet per denne datoen, og en beskrivelse av vesentlige anvendte regnskapsprinsipper og andre noteopplysninger. Etter vår mening er årsregnskapet avgitt i samsvar med lov og forskrifter. Gi selskapsregnskapet et rettvisende bilde av selskapets finansielle stilling per 31. desember 2019, og av selskapets resultater og kontantstrømme for regnskapsåret avsluttet per denne datoen i samsvar med regnskapslovens regler og god regnskapsskikk i Norge. Gi konsernregnskapet et rettvisende bilde av konsernets finansielle stilling per 31. desember 2019, og av konsernets resultater og kontantstrømmer og regnskapsåret avsluttet per denne dato i samsvar med International Financial Reporting Standards, som fastsatt av EU. For øvrig viser jeg til revisjonsberetningen, hvor det også omtales tre sentrale forhold ved revisjonen for 2019. Det omfatter gjenvinnbart beløp av produksjonsanlegg, olje- og gasseiendeler, inkludert anlegg under utbygging, estimerte nedstengnings- og fjerningsforpliktelser, og tilgangskontroller for IT-systemer. Det var en oppsummering av vår revisjonsberetning, og med det takker jeg for oppmerksomheten og gir tilbake til deg, Tone. Tusen takk, Mamelund. Som bedriftsforsamlingsleder vil jeg nå lese opp bedriftsforsamlingens uttalelser om styrets forslag. I møte 19. mars 2020 har bedriftsforsamlingen behandlet årsregnskapet og årsberetningen for 2019 for Equinor ASA og Equinor konsernet, samt styrets forslag til disponering av årets resultat. Bedriftsforsamlingen gir sin tilslutning til styrets forslag til årsregnskap, årsberetning og disponering av årets resultat. Generalforsamlingen anmodes om å godkjenne styrets forslag til årsregnskap for 2019 for Equinor ASA og Equinor konsernet, samt årsberetning og utdeling av foreslåtte utbytte for fjerde kvartal 2019. Utbetalingen av utbytte forventes å skje omkring 29. mai 2020. Kan generalforsamlingen slutte seg til vedtak under sak 6? Ja, du må nesten gå opp der. Vi har ikke mikrofon. Ja, for det første har jeg enda ikke fått svar på alle de spørsmålene jeg stilte i sted. Men jeg har et tilleggsforslag da, eller en utdyping av forslaget på punkt 6. Og det er det som var referert tidligere, at som aksjonær så anmodes om en mer detaljert skriftlig redegjørelse om forbedringstiltak og kritisk gjennomgang av enorme tapsunderskudd til lands i USA de siste 20 årene, som senest legges fram for generalforsamlingen i 2021.
Jeg tror ikke det skal være noe særlig kontroversielt å gå inn på dette her. Dette handler om en åpenhet og en informasjon som, som vi som aksjonærer har plikt til å få. Forslaget vil da være at det legger fram som et aksjonærforslag for neste år? Ja, altså, er det tre uker? Altså, tre uker spis på dette her også? For neste år? Det er hvis det er en oppfølging til de sakene, men nå har vi behandlet regnskapet for 2019, så dette det er jo det vi skal behandle nå. Ja, og dette er en tilføyelse til det forslagte regnskapet for 2019. Men dette vil bli sett på som en ny sak som du legger frem nå? Det er ikke en ny sak, det er bare en tilføyelse til det foreliggende forslaget. Vi tar 2 minutter. Ja, hva tenker du? Den er på. Ja, jeg tenkte jeg bare skulle svare på spørsmålet ditt. Vi vurderer dette som en ny sak når du ber om en redegjørelse på den måten du gjør fra administrasjonen. Og det er for sent nå å fremligge krav om en ny sak. Det måtte vært tatt med i innkallingen til generalforsamlingen. Men jeg foreslår, som du selv sa, at det vil bli en redegjørelse for dette i generalforsamlingen i 2021, hvor vi da skal behandle sakene for 2020. Og da stiller jeg spørsmålet igjen om generalforsamlingen kan slutte seg til vedtak under sak 6. Det ser ut da til å ikke være noe ytterligere innsigelse, og forslaget er dermed vedtatt. Vi går da videre til behandling av sak 7, fullmakt til å utdele utbytte basert på godkjent årsregnskap for 2019. Forslaget til vedtak fremgår av innkallingen, vises på skjermen og vil ikke bli lest høyt. Kan generalforsamlingen slutte seg til vedtaket under sak 7? Det ser ikke ut til å være noen innsigelser, og styrets forslag anses vedtatt. Vi går da videre til behandling av sak 8, kapitalnedsettelse ved sletting av egne aksjer og innløsning av aksjer tilhørende den norske stat, samt reduksjon av annen egenkapital. Forslaget til vedtak fremgår av innkallingen, vises på skjermen og vil ikke bli lest høyt. Kan generalforsamlingen slutte seg til vedtak under sak 8? Det ser ikke ut til å være noen innsigelser, og styrets forslag anses vedtatt. Vi vil da gå videre til avstemming under sak 9, og forslaget som er fremsatt vises på skjermen. Forslagsstiller har bekreftet at det ikke er ønskelig med skriftlig avstemning, og vi gjennomfører da avstemning med håndsoppretning. Dersom man ønsker å støtte forslaget fra aksjonær, stemmer man for forslaget, mens man stemmer imot forslaget dersom man ønsker å følge styrets anbefaling. Og jeg ber nå at de i salen som støtter forslaget fra aksjonær, vennligst viser tegn, mens de som ikke støtter forslaget, forholder seg i ro. Vedtak av forslaget krever simpelt flertall av avgitte stemmer, og jeg har registrert at representanten for den norske stat, som har 67% av stemmene, samt flere andre aksjonærer, har forholdt seg i ro, og dermed støtter styrets anbefaling. Forslaget har dermed ikke flertall og er ikke vedtatt. Aksjonærer som ikke har avgitt elektronisk forhåndsstemme og som ønsker å registrere sin stemme for forslaget, besender seg DNB ved inngangen umiddelbart etter at møtet er hevet. De som ikke registrerer sin stemme for forslaget hos DNB ved generalforsamlingens slutt, vil automatisk få sin stemme registrert mot forslaget. Vi går da videre til avstemning under sak 10, og forslaget som er fremsatt vises på skjermen.
Forslagsstiller bekreftet at det ikke ønskelig med skriftlig avstemning, og vi gjennomfører da avstemning med håndsopprekning. Dersom man ønsker å støtte forslaget fra aksjonæren, stemmer man for forslaget, mens man stemmer imot forslaget dersom man ønsker å følge styrets anbefaling. Jeg ber om at de i salen som støtter forslaget fra aksjonæren vennligst viser tegn, mens de som ikke støtter forslaget forholder seg i ro. Takk. Vedtaket av forslaget krever 2/3 flertall av AIT stemmer, og jeg har registrert at representanten for den norske stat, som har 67% av stemmene, samt flere andre aksjonærer, har forholdt seg i ro, og dermed støtter styrets anbefaling. Forslaget har dermed ikke flertall og ikke vedtatt. Aksjonærer som ikke har avgitt elektronisk forhåndsstemme og som ønsker å registrere sin stemme for forslaget, bes henvende seg DNB ved inngangen umiddelbart etter at møtet hevet. De som ikke registrerer sin stemme for forslaget hos DNB ved generalforsamlingens slutt, vil automatisk få sin stemme registrert mot forslaget. Vi går da videre til avstemming under sak 11, og forslaget som fremsatt vises på skjerm. Vedtaket av forslaget krever 2/3 flertall av avgitte. Jeg beklager. Forslagsstiller bekreftet at de ikke ønsker skriftlig avstemning, og vi gjennomfører da avstemning med håndsopprekning. Dersom man ønsker å støtte forslaget fra aksjonær, stemmer man for forslaget, mens man stemmer imot forslaget dersom man ønsker å følge styrets anbefaling. Jeg ber om at de i salen som støtter forslaget fra aksjonæren vennligst viser tegn, mens de som ikke støtter forslaget forholder seg i ro. Takk. Vedtaket av forslaget krever 2/3 flertall av avgitte stemmer. Jeg har registrert at representanten for den norske stat, som har 67% av stemmene samt flere andre aksjonærer, har forholdt seg i ro og dermed støtter styrets anbefaling. Forslaget dermed ikke flertall og ikke vedtatt. Aksjonærer som ikke har avgitt elektronisk forhåndsstemme og som ønsker å registrere sin stemme for forslaget, bes henvende seg DNB ved inngangen umiddelbart etter at møtet hevet. De som ikke registrerer sin stemme for forslaget hos DNB ved generalforsamlingens slutt, vil automatisk få sin stemme registrert mot forslaget. Vi går da videre til avstemning under sak 12, og forslaget som fremsatt vises på skjermen. Forslagsstiller har bekreftet at det ikke ønskelig med skriftlig avstemning, og vi gjennomfører da en avstemning med håndsopprekning. Dersom man ønsker å støtte forslaget fra aksjonæren, stemmer man for forslaget, mens man stemmer imot forslaget dersom man ønsker å følge styrets anbefaling. Jeg ber om at de i salen som støtter forslaget fra aksjonæren vennligst viser tegn, mens de som ikke støtter forslaget forholder seg i ro. Tusen takk. Vedtaket av forslaget krever simpel flertall av avgitte stemmer, og jeg har registrert at representanten for den norske stat, som har 67% av stemmene, samt flere andre aksjonærer, har forholdt seg i ro, og dermed støtter styrets anbefaling. Forslaget dermed ikke flertall og ikke vedtatt. Aksjonærer som ikke har avgitt elektronisk forhåndsstemme og som ønsker å registrere sin stemme for forslaget, bes henvende seg DNB ved inngangen umiddelbart etter at møtet hevet. De som ikke registrerer sin stemme for forslaget hos DNB ved generalforsamlingens slutt, vil automatisk få sin stemme registrert mot forslaget. Vi går da videre til avstemning under sak 13, og forslaget som fremsatt vises på skjerm. Forslagsstiller har bekreftet at det ikke ønskelig med skriftlig avstemning, og vi gjennomfører da en avstemning med håndsopprekning. Dersom man ønsker å støtte forslaget fra aksjonæren, stemmer man for forslaget, mens man stemmer imot forslaget dersom man ønsker å følge styrets anbefaling. Jeg ber om at de i salen som støtter forslaget fra aksjonæren viser tegn, mens de som ikke støtter forslaget forholder seg i ro. Vedtaket av forslaget krever 2/3 flertall av avgitte stemmer.
Jeg har registrert at representanten for den norske stat, som har 67% av stemmene, har forholdt seg i ro og dermed støttet styrets anbefaling. Forslaget har dermed ikke flertall og ikke vedtatt. Aksjonærer som ikke har avgitt elektronisk forhåndsstemme og som ønsker å registrere sin stemme for forslaget, bes henvende seg DNB ved inngangen umiddelbart etter at møtet hevet. De som ikke registrerer sin stemme for forslaget hos DNB ved generalforsamlingens slutt, vil automatisk få sin stemme registrert mot forslaget. Vi går da videre til avstemming under sak 14, og forslaget som fremsatt vises på skjerm. Forslagsstiller har bekreftet at det ikke ønskelig med skriftlig avstemning, og vi gjennomfører da en avstemning med håndsopprekning. Dersom man ønsker å støtte forslaget fra aksjonæren, stemmer man for forslaget, mens man stemmer imot forslaget dersom man ønsker å følge styrets anbefaling. Jeg ber om at de i salen som støtter forslaget fra aksjonæren, vennligst viser tegn, mens de som ikke støtter forslaget, forholder seg i ro. Vedtaket av forslaget krever 2/3 flertall av avgitte stemmer. Jeg har registrert at representanten for den norske stat, som har 67% av stemmene, samt flere andre aksjonærer, har forholdt seg i ro og dermed støttet styrets anbefaling. Forslaget dermed ikke flertall og ikke vedtatt. Aksjonæren som ikke har avgitt elektronisk forhåndsstemme og som ønsker å registrere sin stemme for forslaget, bes henvende seg DNB ved inngangen umiddelbart etter at møtet hevet. De som ikke registrerer sin stemme for forslaget hos DNB ved generalforsamlingens slutt, vil automatisk få sin stemme registrert mot forslaget. Avstemningsresultatet for aksjonærforslag vil, som for de andre avstemningene, følge av vedlegg til protokollen som legges ut på selskapets nettsider kort tid etter generalforsamlingen. Da går vi videre til sak 15, som behandling av styrets redegjørelse om eierstyring og selskapsledelse. I samsvar med allmenn aksjeloven paragraf 5-6 fjerde ledd, skal generalforsamlingen gjennomgå og vurdere styrets redegjørelse om eierstyring og selskapsledelse, som avgitt i henhold til regnskapsloven paragraf 3-3b. Redegjørelsen inkludert i kapittel 3 i Equinors årsrapport, som vært gjort tilgjengelig på Equinors hjemmesider i forkant av generalforsamlingen. Det legges opp til at generalforsamlingen avholder en rådgivende avstemning vedrørende redegjørelse om eierstyring og selskapsledelse, og styret har foreslått at generalforsamlingen slutter seg til redegjørelsen, og det vises da til styreleders kommentar til redegjørelsen tidligere i dagens generalforsamling. Det bemerkninger til redegjørelsen? Vær så god. Ja, til forretningsorden, altså som jeg tidligere har kommentert i dag, så synes jeg den styreberetningen noe mangelfull på enkelte punkter. Altså den skal jo gi et fullstendig bilde av eierstyring og selskapsledelse i foregående periode. Men, og det står også presisert i kapittel 3, at alle aksjonærer har rett på all oppdatert, pålitelig og relevant informasjon om selskapets virksomhet, som det står der. Som aksjonær så har jeg vært tidligere inne på at vi ikke har, mener vi har fått fyllestgjørende og god nok informasjon, oversikt over det som har skjedd. Altså riktig nok er dette et forhold som ikke bare angår regnskap 2019, det har jo forgreninger lengre tilbake som kjent. Men vi hadde satt pris på at dette hadde vært kommentert i det minste mer inngående med forslag til løsningstiltak og nærmere begrunnelse hvordan dette der har skjedd. Det er mulig at jeg tar litt feil at dette ikke hører helt hjemme akkurat under punkt 15, men likevel så synes jeg at det er relevant å få det med. Som forbehold om det. Da sier jeg takk for den kommentaren og spør om generalforsamlingen kan gi sin tilslutning til styrets redegjørelse.
Da anser det at det med den kommentaren at det vedtatt at generalforsamlingen gir sin tilslutning til styrets redegjørelse. I henhold, vi fortsetter da til sak 16, som styrets erklæring om fastsettelse av lønn og annen godtgjørelse til ledende ansatte. I henhold til Almeaksjeloven paragraf 6-16a skal styret utarbeide en særskilt erklæring om lønn og annen godtgjørelse til ledende ansatte. Erklæringen en del av Equinors årsrapport kapittel 3-12, samt henvist til i note 4 i Equinors ASAs regnskap som vært gjort tilgjengelig på Equinors hjemmesider i forkant av generalforsamlingen. Ordet gis da til styrets leder Jon Erik Reinersen, som gir en orientering om erklæringen. Takk skal du ha, Tone. Gjennom styrets erklæring om fastsettelse av lønn og annen godtgjørelse for Equinors konsernledelse har styret fremlagt en orientering om selskapets belønningspolitikk, den formelle beslutningsprosessen og det samlede belønningskonseptet for toppledelsen. Equinors belønningspolitikk og betingelser godt forankret i selskapets verdigrunnlag, personalpolitikk og prestasjonsorienterte rammeverk. Belønningssystemene skal sikre at vi tiltrekker oss og beholder de rette medarbeiderne. Styret legger stor vekt på å tilby selskapets øverste ledelse betingelser som konkurransedyktige, men ikke markedsledende i de markeder vi opererer. Belønningspolitikken og prinsippene som ble anvendt i 2019 var i all hovedsak i henhold til erklæringen fremlagt på fjorårets generalforsamling. Så litt om konsernsjefens vilkår. Konsernsjefens grunnlønn ble i 2019 økt med 3,5% i tråd med lønnsoppgjøret for øvrige ansatte i Equinor. Konsernsjefen har en variabel prestasjonsbasert lønn med et potensiale på maksimalt 50% av samlet fastlønn. Og en langtidsinsentivordning med aksjekjøp opp til 30% av fastlønn. I vår vurdering av konsernsjefens prestasjoner og følgelig grunnlaget for hans årsbonus for 2019 har styret understreket at leveransene i viktige områder har vært både over, på og under de målsettinger som ble satt for 2019. Den samlede personskadefrekvensen, eller på engelsk forkortet til TRIF, på det beste nivået i selskapets historie. Frekvensen for alvorlige hendelser, eller SIF, endte imidlertid ikke i henhold til målet og et område for kontinuerlig fokus på forbedring. I løpet av de siste årene har det vært betydelige reduksjoner i antall olje- og gasslekkasjer, og denne utviklingen fortsatte i 2019. Produksjonseffektiviteten var under målet og var negativt påvirket av spesielle forhold på noen få felt. Kostnadsutviklingen nådde ikke målet og trenger et fortsatt høyt fokus i tiden fremover. Investeringskostnadene ytterligere redusert som følge av effektiviseringstiltak og streng prioritering. Verdiskapningen fra leting viste en positiv utvikling i 2019 og nådde målet. Mens relativ totalavkastning til aksjonærene var under målet, var den relative avkastningen på sysselsatt kapital bedre enn målet. Vi ser også en sterk leveranse innen medarbeiderutvikling. Konsernsjefen har vært en sterk rollemodell for bærekraftig utvikling og for overgangen til nye energikilder, både innenfor og utenfor selskapet. Til slutt, belønningssystemene for ledere skal sikre at vi tiltrekker og beholder medarbeidere som sterkt motivert til å levere på selskapets forretningsstrategi og som evner å tilpasse seg et forretningsmiljø i endring. Når selskap og vår industri nå treffes svært hardt av en pandemi og sterkt fallende priser,
Vi er særlig trekke frem to viktige instrument i vårt rammeverk for belønning. Den såkalte terskelen sikrer at bonuser reduseres eller ikke betales ut når selskapets finansielle situasjon tilsier det. Modifikatoren sikrer at eventuelle bonusutbetalinger er tydelig knyttet til Equinor sin relative prestasjon i forhold til 11 andre sammenlignbare selskaper. Styrets vurdering er at selskapets belønningssystemer og belønningspraksis er transparente, og avvik er forklart i henhold til gjeldende retningslinjer og god forretningsskikk. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Jon Erik. I henhold til allmennaksjeloven paragraf 5-6 tredje ledd skal generalforsamlingen behandle styrets erklæring om fastsettelse av lønn og annen godtgjørelse til ledende ansatte. Det skal holdes en rådgivende avstemning over styrets retningslinjer for lederlønnfastsettelse for inneværende år, det vil si regnskapsåret 2019. Videre krever loven at den delen av erklæringen som gjelder godtgjørelse knyttet til utviklingen av aksjekursen i selskapet skal godkjennes av generalforsamlingen. Er det noen bemerkninger? Bare en kort presisering. Det er mulig at det allerede er besvart. Men med hensyn til at den økonomiske krisen vi er inne i, og dette med redusert utbyttepolitikk, altså hvor mye reflekterer dette her lønnsfastsettelsen i selskapet i form av redusert bonusutbetaling for konsernsjef og ledelsen? Det skal vel harmoneres med annen industri og skaper som du var inne på, så det er vel egentlig det som er svaret på det. Jeg kan godt kommentere på det. Ledelsen i selskapet har allerede frasagt seg bonus for 2020 som refleksjon av virkeligheten vi er i. Og så er det den andre aktoren, som er disse mekanismene jeg akkurat beskrev nå, som på en måte tilpasser utbetalingene til virkeligheten rundt oss. Og som neder potensial i praksis. Takk for spørsmål og svar, og da spør jeg videre, er det noen andre bemerkninger til erklæringen? Ønsker generalforsamlingen separat behandling av disse to delene av forslaget? Det synes ikke å kreves, og generalforsamlingen har da gitt sin tilslutning til styrets retningslinjer for lederlønnsfastsettelse og godkjent forslaget om godtgjørelse knyttet til utviklingen av aksjekursen i selskapet. Vi fortsetter til sak 17, som er godkjennelse av godtgjørelse til selskapets eksterne revisor 2019. Generalforsamlingen anmodes om å godkjenne revisjonshonoraret for Equinor ASA for 2019. Det er foreslått at revisors honorar for revisjon i 2019 for Equinor ASA på 27 millioner og 63.000 kroner godkjennes av generalforsamlingen. Kan generalforsamlingen støtte vedtaket under sak 17? Det ser ikke ut til å være noen innsigelser, og forslaget er dermed vedtatt. Vi går videre til behandling av sak 18, valg av medlemmer til bedriftsforsamlingen. Valgperioden utløper i år for samtlige av bedriftsforsamlingens aksjonærvalgte medlemmer, og som leder av valgkomiteen vil jeg redegjøre for valgkomiteens innstilling. Valgkomiteen har lagt vekt på flere kriterier ved sammensetning av bedriftsforsamlingen, herunder mangfold i kompetanse og bakgrunn, en balansert kjønnsmessig representasjon og hensyn til fornyelse samholdt med behovet for kontinuitet. Valgkomiteen har tilskrevet de største aksjonærene i Equinor med anmodning om innspill til kandidater, og det er også en elektronisk postkasse for forslag på Equinors hjemmeside. Valgkomiteens forslag vises på skjermen og vil ikke bli lest høyt. Et utdrag fra de nye kandidatene CV'er vil også bli vist på skjermen. Valgkomiteen innstiller tre nye kandidater som medlem til bedriftsforsamlingen, og to nye kandidater som
varamedlemmer til brisforsamlingen, samt at et eksisterende varamedlem innstilles til nytt medlem. Øvrige medlemmer av brisforsamlingen innstilles i gjenvalg. I tillegg innstilles det til gjenvalg av leder og nestleder i brisforsamlingen, et valg som skal foretas av brisforsamlingen selv. Og kandidatene som foreslås valgt inn som nye medlemmer til brisforsamlingen er Kjerstin Rasmussen Bråten. Bråten er konsernsjef i DNB ASA. Hun var tidligere konserndirektør for konsernfinans i DNB og har jobbet i banken siden 1999 i ulike stillinger innen bedriftsmarkedet. Mari Rege. Rege er professor i samfunnsøkonomi ved Handelshøyskolen ved Universitetet i Stavanger, hvor hun også leder Universitetet i Stavanger sitt programområde i arbeidsmarkedsøkonomi. Brynjar Christian Forbergskog. Forbergskog er arbeidende styreleder i Torghatten ASA og var tidligere konsernsjef i selskapet. Kjerstin Fyllingen, administrerende direktør ved Haraldsplass Diakonale Sykehus AS, nåværende varamedlem, foreslås valgt som nytt medlem i brisforsamlingen. De to kandidatene som er foreslått valgt inn som nye varamedlemmer til brisforsamlingen er Knut Nesse og Trond Straume. Knut Nesse er konsernsjef for Aqua Group ASA. Han var tidligere konsernsjef hos Gretten Group og Nutreco. Trond Straume er administrerende direktør i Volvo AS, og han var tidligere administrerende direktør i Powell AS. For ytterligere informasjon om kandidatene viser det til valgkomiteens innstillinger publisert på Equinors hjemmeside, sammen med øvrige saksdokumenter til generalforsamlingen. Alle de foreslåtte kandidatene er uavhengige av styret og den daglige ledelsen i Equinor. Det foreslås at valget av medlemmer og varamedlemmer til brisforsamlingen foretas med virkning fra 15. mai 2020 og frem til ordinær generalforsamling i 2022. Kan generalforsamlingen slutte seg til vedtak under sak 18? Det ser ikke ut til å være noen innsigelser, og valgkomiteens forslag er dermed vedtatt. Vi går da videre til behandling av sak 19, som er fastsettelse av godtgjørelse til brisforsamlingen. Forslaget er distribuert i innkallingen, vises på skjermen og vil ikke bli lest høyt. Som leder av valgkomiteen kan jeg informere om at valgkomiteen i år foreslår at godtgjørelse til medlemmer av brisforsamlingen ikke økes på grunn av effektene av og tiltak knyttet til covid-19. Er det noen bemerkninger til innstillingen? Det ser det ikke ut til å være, og forslaget anses derfor som vedtatt. Vi går da videre til behandling av sak 20, valg av medlemmer til valgkomiteen. Valgperioden utløper i år for samtlige av valgkomiteens medlemmer. Om som leder av valgkomiteen vil jeg nå redegjøre for valgkomiteens innstilling. Annen påskedag fikk vi den triste beskjeden om at et av valgkomiteens medlemmer, tidligere departementsråd i Olje- og energidepartementet, Elisabeth Berge, hadde gått bort. Elisabeth har gjennom en årrekke vært en fast medlem av valgkomiteen og deltok lenge også i arbeidet med innstillingen til årets generalforsamling. I og med at hun har gått av med pensjon fra OED, skulle hun tre ut av komiteen. Vi takker Elisabeth for hennes sterke innsats og engasjement for Equinor og lyser fred over hennes minne. I tråd med selskapets vedtekter skal valgkomiteen bestå av 4 medlemmer som skal være aksjeeiere eller representanter for aksjeeiere og som skal være uavhengige av styret og den daglige ledelsen. Valgkomiteens leder og et annet medlem skal velges blant bedriftsforsamlingens aksjonærvalgte medlemmer. Valgkomiteen har lagt vekt på flere kriterier ved sammensetningen av valgkomiteen, herunder hensyn til aksjonærrepresentasjon, mangfold i kompetanse og bakgrunn, en balansert kjønnsmessig representasjon og hensyn til fornyelse samholdt med behovet for kontinuitet.
Valgkomiteen har som nevnt tilskrevet de største aksjonærene I Equinor med anmodning om innspill til kandidater. Og det har også inkludert medlemmer til valgkomiteen. I tillegg det også elektronisk postkasse for forslag på Equinors hjemmeside. Valgkomiteens forslag vises på skjermen. Og valgkomiteen innstiller på valg av Bjørn Ståle Håvik som nytt medlem av valgkomiteen og gjenvalg av leder Tone Lunde Bakker og medlemmene Jarle Roth og Berit L. Henriksen. I tillegg det foreslått at departementsråd Andreas Hilding Eriksen I Olje- og energidepartementet velges som personlig varamedlem for Bjørn Ståle Håvik. CV-informasjon for nytt medlem Bjørn Ståle Håvik og nytt varamedlem Andreas Hilding Eriksen vises på skjermen. Og det foreslås at valget foretas med virkning fra 15. mai 2020 og frem til ordinær generalforsamling I 2022. Det, sånn har det vært siden jeg har vært det. Vet ikke om du har noe svar på... Nei. Jeg vet ikke om det må være sånn, men det I hvert fall sånn I de store selskapene I Norge. Ja, jeg synes det litt ulogisk. Ok. Da spør jeg om generalforsamlingen kan slutte seg til vedtaket under sak 20. Og det ser ikke ut til å være noe innsigelser, og valgkomiteens forslag dermed vedtatt. Vi går da videre til behandling av sak 21, som fastsettelse av godtgjørelse til valgkomiteen. Forslaget distribuert I innkallingen, vises på skjermen og vil ikke bli lest høyt. Som leder av valgkomiteen kan jeg informere om at valgkomiteen I år foreslår at godtgjørelse til medlemmene av valgkomiteen ikke økes på grunn av effekten av og tiltak til knyttet til covid-19. Det noen bemerkninger til innstillingen? Det ser det ikke ut til å være, og forslaget anses derfor vedtatt. Vi går da videre til behandling av sak 22. Selskapet har siden 2004 tilbytt en aksjonærspareordning for ansatte I konsernet. Formålet med dette tiltaket å forsterke god forretningskultur og lojalitet ved at de ansatte blir deleiere I selskapet. Globalt deltar ca. 83% av de ansatte I aksjespareprogrammet, og på ordinær generalforsamling I 2019 ble det vedtatt å gi styret fullmakt til å erverve aksjer I markedet for dette formål. Denne fullmakten gjelder frem til den ordinære generalforsamlingen I 2020, og det foreslås at generalforsamlingen gir styret en fullmakt til å erverve aksjer I markedet for derved kunne fortsette selskapets aksjespareprogram. Forslag til vedtak fremgår av innkallingen, og den vises på skjermen og vil ikke bli lest høyt. Kan generalforsamlingen slutte seg til vedtaket under 22? Det ser ikke ut til å være noen innsigelser. Styret ber generalforsamlingen om fullmakt til tilbakekjøp av inntil 75 millioner egne aksjer I markedet, omlag 2,2% av selskapets aksjekapital I henhold til allmenn aksjeloven paragraf 9-4. Slik fullmakt vanlig I mange store børsnoterte selskaper. Tilbakekjøp av egne aksjer kommer aksjonærene til gode I form av de gjenværende aksjer for en høyere eierandel I selskapet. For en nærmere redegjørelse for bakgrunnen for forslaget viser til innkallingen. Også forslag til vedtak fremgår av innkallingen, vises på skjermen og vil ikke bli lest høyt. Kan generalforsamlingen slutte seg til vedtak under sak 23? Det ser ikke ut til å være noen innsigelser, og forslaget dermed vedtatt. Før vi avslutter, så vil jeg gi ordet til Siv Helen, juridisk direktør, som vil da ha en kommentar. Vær så god. Takk. Jeg ser bare behov for ordens skyld å presisere at det du har bedt om, det å anse som en ny sak, og da betyr det at det må fremmes som et forslag for generalforsamlingen neste år.
Så det altså det ikke tatt stilling til eller gjort noen forpliktelse fra selskapets side til å fremlegge en sånn redegjørelse. Det må da treffes et vedtak om, og det kan ikke treffes i år, for det, det å ta det opp nå en ny sak, så jeg bare ønsker å presisere for ordens skyld. Takk. Vi har notert at du anmoder om det, men jeg bare ville ønske å presisere at selskapet har ikke forpliktelse til det. Men vi har notert oss anmodningen, det har vi. Takk skal du ha. Tusen takk. Da alle postene på dagsorden behandlet. I løpet av kort tid vil protokoll fra generalforsamlingen bli lagt ut på selskapets nettside. Takk for engasjement og fleksibilitet rundt dagens agenda, og takk til aksjonærene som har fulgt møtet via webcast, og takk for fremmøtet. Møtet hevet.